President, jeg ble utfordret til å komme med en vurdering av debatten. Nå vil jeg understreke at i det innlegget jeg holdt, så var det slik at jeg hadde fått med meg debatten så langt, og beskjedene er veldig klare. Beskjedene etter mitt innlegg og replikkrunde har ikke vært mindre tydelige. Og det er slik at regjeringens utgangspunkt er at vi skal gjennomføre Stortingets vedtak fra behandlingen av ulvemeldingen. Vi skal ha en forvaltning for å komme så nært bestandsmålet som mulig. Samtidig som vi også skal respektere de stortingsvedtakene som dreier seg om at forvaltningen skal skje innenfor rettslige rammer, innenfor naturmangfoldloven og Bernkonvensjonen. De vedtakene som Stortinget fatter i dag skal vi følge opp. De refererer også til å finne løsninger som er basert både i ulveforliket, i gjeldende lovverk og internasjonale konvensjoner. Det varslet jeg i redegjørelsen min at vi arbeider med og vil komme tilbake til Stortinget med en sak om. Vi vil komme tilbake med den saken Stortinget i dag ber om, innenfor de tidsrammene som Stortinget også setter. Så la det ikke være noen tvil om at jeg er veldig klar over og har fått veldig godt med meg hva som har vært beskjedene i salen og i debatten i dag, og hva som ligger av forventninger i de vedtak som blir fattet i dag.